Nå er det endelig i samme uke som Halloween, og jeg tenkte derfor å skjære ut gresskaret mitt. Dette er aller, aller første gangen jeg har tatt, i et gresskar, men jeg fikk dette i starten av oktober hos Miriam. Og har lyst til å prøve å skjære det ut. Jeg har aldri skjært ut før, så det blir veldig spennende. Jeg tenkte bare å vise dere hvordan det går, og hvis det går bra, så kanskje dere kan se på denne filmen hvis dere vil prøve det. Jeg håper dere kan se meg ordentlig. Kameraet er litt vanskelig når jeg skal jobbe her, og jeg egentlig er her oppe. Uansett, så la oss bare begynne. Det her blir veldig spennende. Let's go! På alle plassene det står noe om gresskarutskjæring, så står det at man skal begynne med å skjære ut toppen og ta ut innholdet. Så vi begynner med det. Jeg tegner bare en. Jeg vet ikke om dere ser det, men jeg får prøve. Jeg er veldig spent. Jeg vet ikke hvordan det skal se ut inni her engang. Nå begynner jeg. Jeg begynner. Den står ikke helt i ro der. Nei, ja. Jeg lurer veldig på, for i dag, nå når jeg filmer det her, er det søndag. Og det er jo på fredag, det er Halloween, og det er jo da jeg vil at det skal stå ute, med mindre det regner. Om det kommer til å bli dårlig? Det vet jeg jo ikke. Så, vi får se. Men jeg regner med det kan stå, i hvert fall i 5 dager. Det har vært artig, for jeg skal ha Halloween, eller folk her på Halloween, så da vil jeg jo ha det stående ute. Fast hele greia, ja. Wow. Jeg trodde det var mye løsere det som var inne. Jeg legger den oppi der. Jeg trodde det skulle være helt løst. Kan man spise her rått? Bare deg ned. Jeg gidder ikke å skille frøene fra kjøttet, sånn i tilfelle jeg skal bruke det. Det blir bra da. Det får jeg eventuelt gjøre senere. Masse under neglene. Digg. Sånn, nå er jeg ganske sikker på at jeg har matet ut alt. Det ble ganske mye kjøtt. Det er selvfølgelig mer oppi her jeg kan ta ut, men jeg kan bruke, altså, jeg vet ikke vitsen å bruke så mye tid på å ta ut noe som egentlig ikke trengs å ta ut. Jeg har gjort sånn at det går an å sette noe på bunnen, for det er ganske mye sånn senagrep. Det er noe litt på siden her, men noe av det blir å gå bort, for jeg skal skjære ut. Så har jeg lokket her, skal vi se, som passer. Yes. Og det sto på en side, jeg tror det var frukt.no, at du kunne gjøre lokket litt flatere hvis du skal ha T-lys, sånn at det ikke blir noe lukt. Jeg vet ikke om jeg skal bruke T-lys, eller om jeg skal bruke, for jeg har sånn LED-lys. Og da har det jo ikke så mye å si. Så vi får se. Jeg setter noe på lokket der. Jeg gidder ikke å sette på enda. Dette kan vi sette der. Jeg må se hvordan siden står best. Det blir kanskje sånn der for dere. For det er i siden her, ser litt sånn
ja, ikke helt. Den står nå i hvert fall best sånn. Ja, vi tar noe og skjærer på denne siden. Skal vi se her, nå snur jeg det mot meg, så får dere se det etter hvert. Så har jeg et referansebilde her. Se om jeg får det til. Ta en litt tjukkere tørs. Sånn, der har vi øynene. Jeg har gått for en litt, ikke helt den tradisjonelle trekanten, men litt mer sånn onde, sinte øyne. Og så er det nesen. Skal vi se. Ja, den er helt vanlig og trekant. Og så er det munnen som er litt vanskelig, for den er veldig, veldig mange sånne tagger på. Så vi får se om jeg får det til. Sånn. Da blir det det som jeg synes er litt skummelt. Mest spennende er å skjære ut de her da. Høll, kanskje prøve å lage litt større. Sånn her. Hul ut litt. Der har vi øyet. Første øyet er klart. Yes! Nå skal jeg bare gjøre sånn her. På den øyenbryn. Bare prøve å skjære ut en kjempeliten del. Jeg har masse fruktflua, eller bananflua rundt her, så hvis dere ser noe av dere sikkert ikke gjør. Don't be alarmed. Det er bare... Husvits er veldig kjettent. Neida. Se der, hadde vi et lite øyenbryn. Må vel komme lys ut der, tror du ikke det? Jo da, det går bra. Men nå er det nesa sin tur. Ta de små biter. Jeg snur den her nå, sånn at det blir lettere for meg. Men dere får se. Sånn, nå er jeg ferdig å skjære ut. Jeg er skikkelig fornøyd. Se så kult! Ja. Det er litt sånn tråd og sånn her, men det gjør jo ikke noe. Det ser jo bare litt eklere ut. Det er litt av tusjen som vises, men jeg gidder ikke å drive og... skjær så veldig mye mer, for det er alltid veldig nært, sånn at jeg føler det kan bli ødelagt. Denne delen er liksom litt løs, fordi at det er såpass nært mellom øynene og munnen, så hvis du skal ordne gresskar, så må du huske på det. Kanskje vi skal prøve å sette lys oppi, så får vi se om det ser kult ut. Nå har jeg 3 sånne LED-lys. Se, skal jeg få... De her er ikke så dyre, jeg kjøpte de på Nille, og det... Se! Det vises kanskje litt veldig godt. Sånn. Vi slår litt lys og ser om det blir bedre. Stilig! Det ble kjempekult. Du ser jo lysene veldig godt, men det gjør jo ingenting. Kult!
skru ned lyset litt her også. Ha-ha! Kult! Dette var altså meg som laget skjært ut gresskar mine. Og det gikk bra, så kanskje jeg skal legge en skriftlig forklaring. Eller ikke sånn at du ser filmen. Oh yeah! Jeg vet ikke om man blir å legge ut flere videoer før selve Halloween, så jeg håper dere har, uansett om dere feirer eller ikke, har en fin kveld, og kjøp litt godter i tilfelle det kommer noen unger på døra. For da vet jeg de blir veldig glad. Jeg er ikke Halloween, det er jo lite, så det er ikke så nytt i Norge. Ikke at jeg er så gammel heller, når jeg tenker meg om. Vi ses i neste video, eller du kan gå inn på bloggen min, for der skriver jeg litt oftere for tida. Så håper dere har en veldig, veldig fin, og kanskje litt skummel Halloween. Så, ha det!